All lyd inni oss. Vi det alt inni. All lyd utanfor oss. Vi det alt utanfor. Nordic Balm det tredje albumet med jazzkvartett. Så det på en måte en slags sånn slutten av en trilogi, sånn som jeg tenker det. Og låten Balsam dedikert til broren min, som kreftsyk og har strevet med det i lenge, egentlig. Og den livsgleden og den måten han lever sitt liv på med det over seg, fantastisk inspirerende å være vitne til. For at han snakker aldri negativt. Han er en mann med masse humor og har en utrolig sånn livsgnist og en kraft da. Han kommer mye fra naturen, for min del. At han kommer fra naturen og går inn og kommer ut. For meg ikke det en klisjé at naturen kraften I det jeg skaper. Det har han vel kanskje vært lenge, men nå jeg vel mer bevisst på det og kanskje flinkere til å vise det og, eller høyrelegere det. Musikk har jo den fantastiske evnen at man kan skape bilder I hver enkelt lytter. Det fantastisk med musikk da. At hver og en kan få sine bilder og kanskje sine ord også, ved å høre på musikk. Og det individuelt veldig forskjellig. Det å bevege seg, da. Det å gå, for eksempel, eller springe, eller være I røsle, så det heter på fint. Da. Jeg prøver jo ofte å binde ihop alle låtene. Jeg stopper ikke for applaus og sånt. Jeg leter bare gå, så du med. Prøver å få folk inn I den modusen der det disse som viktigst. Da.
plutselig er konserten over. Og du må på en måte nyte de sekundene på scenen og de stundene, og hente det beste ut av det. Da.